Tredjestanden her. Ny trygg samme virkemiddel. Det kommer ut 17. mai. Slipper nå istid 1. april. Single på iTunes, video på YouTube. Låta dukket opp fra produsenten av EP'en, Perpetuum Productions. Låt som handler litt om hvordan det er å være en gatemusikant, eller å leve på gata i det hele tatt. Passe inn, gjøre sin del. Det er en slags metafor for den verden vi viser, da, som vi føler vi har levd i. Og som er ganske tydelig rundt oss, om det er midten av desember eller begynnelsen av juni. I den slapp 1. april, så bare gå på YouTube og sjekke ut, eller Spotify, eller så følger vi opp med EP-release. Ny trygg samme virkemiddel. Kommer ut 17. mai. Ny trygg samme virkemiddel er vel et produkt av ganske mange hoder satt sammen. Jeg har jobbet med en halvdel av tredjestanden. Meg, Dan og Flex, Perpetuum Productions, Natasha Angel Dale, Haji og Storstas, som er saksofonist på Islid. Slipper vi en ny musikkvideo 1. mai. Sola skinner ned på meg, minnes vei. 1. mai. Se opp. Peace. Can you dig it? Revolusjon. Makt til folket. Neida. Bare en stor forandring. En stor forandring.